Hvis du eller noen du bor sammen med har blitt smittet av korona eller venter på svar på koronaprøve, må dere være i karantene. Det betyr at du må holde deg mest mulig hjemme og prøve å holde avstand til den som venter på svar på koronatesten. Hvis du er i karantene fordi noen du bor med er syk, men du selv føler deg helt frisk, kan du gå i matbutikken og apoteket hvis du må. Du kan også være ute på balkongen og i hagen hvis du har det. Si fra til fastlegen hvis du selv begynner å føle deg syk. Du skal ikke møte andre, men det er selvfølgelig greit å snakke med folk på telefon. Husk å gi beskjed til barnehagen, skolen og jobben om at du eller dere må være hjemme.